Jens Petter, og jeg spiller på Bodø/Glimt. På vegne av laget så nominerer jeg Patrick Berg til Motprisen 2024. For oss i Bodø/Glimt handler Motprisen om å løfte fram de som viser mot i idretten. Og da tenker jeg først og fremst mot til å forsvare andre. Da Glimt-spillerne opplevde hets fra tribuna under en kamp i Kristiansund, sa Patrick tydelig ifra at sånt hører ikke hjemme noe sted. En beskjed som ble hørt langt utenfor stadion, og som jeg vet har betydd veldig mye for veldig mange. Ikke bare fordi det var en viktig beskjed, eller fordi mange ser opp til Patrick, men fordi han valgte å stå opp for noen andre enn seg selv. Derfor håper vi at Patrick vinner Motprisen, så vi kan løfte fram det å stå opp for andre og inspirere flere til å gjøre det sammen.